Ok, jeg skal se litt på hva som forskjellen på M og REM. Det kan være litt forvirrende med disse to som har nesten samme navn, men den store forskjellen er egentlig at R-en står vel for relativ, og det betyr at den er relativt på en måte til denne HTML-størrelsen som er satt i HTML-elementet. I og for seg så er M også det, så hvis jeg nå har satt begge disse størrelsene til 1 EM, så vil jeg si at de blir like store. Og hvis jeg endrer til 2 EM, så blir de begge dobbelt så store. Den store forskjellen er at M den forholder seg til på en måte det elementet den ligger inne i. Altså se at begge to ligger nå inne i en section. Og hvis jeg endrer størrelsen i denne section, i dette section-elementet, så vil det bare påvirke størrelsen som er angitt med M. For den er ikke relativ til den store HTML-sizen. Så hvis jeg skriver nå for eksempel font size 50% da, for elementer i section-elementet, så vil det kun påvirke denne første som er angitt størrelsen i M, men ikke den som er angitt i REM, da, for den er relativ til denne størrelsen som er angitt i HTML-elementet. Så hvis jeg ser på den, så ser jeg at M-elementet blir da 50% og blir halvparten så stor. Da. Så det er egentlig den store forskjellen på M og REM. M vil da ta det første elementet den ligger inne i, som har angitt en font size. Mens REM vil aldri gjøre det, den vil gå helt til tops, altså til HTML-elementet, som vi jo ser egentlig er her, da, som gjelder da for hele dokumentet. Så det er den store forskjellen på REM og M.